Dark Souls har endelig fått en remaster med oppdaterte teksturer og bedre lyssetting. Det har vært lenge å vente for fansen, men den her, og heldigvis, den bra. Dark Souls Remastered har den samme Dark Souls-filen som originalen hadde. Det vanskelig som bare F, men det altså så utrolig digg når man får til en boss man har sittet fast på lenge. Og tro meg, jeg har satt fast mye på bosser. Grafikken har også fått seg en forbedring. Den ikke fantastisk, men den har blitt bedre, og den har, ikke minst, så har den holdt stilen fra originalen. En ting jeg skulle ønske de hadde forandret fra originalen kontrollsystemet. Jeg liker at det som i originalen, men samtidig så føles det litt klunky og litt treigt. Og det hadde ikke gjort noe om de hadde brukt for eksempel systemet fra Dark Souls 3 og bare oppdatert med det. Eventuelt at man kunne velge. Alt i alt så har jeg satt veldig pris på min tid i Lordrum. Det et par hjerteinfarkt når jeg satt fast på en vanlig mobb. I sånn 100 forsøk og døde og døde og døde og døde. Men det var morsomt. Det var fantastisk givende når man endelig kom videre. Og rett og slett bare en god opplevelse. Jeg gir Remasteren 9 av 10. Husk også å lese gjennom den fulle anmeldelsen på ullespill.net.